Jeg må si at dette var veldig positivt og ambisiøst, og Stoltenberg kan jo dette ha spilt seg inn i historien, og Norge kan nå igjen ta føresettet i den internasjonale miljøkampen, og vi forventer nå at det kommer store utslippskutt på hjemmebane i den klimameldingen som skal legges fram.